Vi spiller Metal MGS. Ja, det var nesten samme da. Ja. Det var forkortning. Hei og velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. Vi spiller Metal Gear Solid Twin Snakes. Vet du hvem broren til Snake er? Liquid. Liquid, stemmer. Og vi heter? Solid. Fy faen, det er så bra navngivning, mann. Quiz meg mer, da. Quiz meg mer. Hva skjedde nå? Du gikk gjennom en dør, og så... Les. Kan ikke du lese det høyt for seerne? Press the open button to open the disc cover and replace... Ah, ok! Så du må... Wow! Ja. Det her er old school. Det er old school. Det her er mad old school. Så må vi passe på å trykke på riktig knapp. Altså, du ikke skruer av konsolen? Ja. Ok. Kan ikke du narrate hva jeg gjør nå? Ok, Mattis åpner cover. Mattis trykker på en knapp som vi ikke håper er power-knappen. Det var riktig knapp. Cover er nå åpnet. Han tar ut den miniskule CD-plata. Og setter inn den miniskule CD-plata nummer 2 og lukker cover igjen. Og der! Ser det ut som at spillet skjønte at nå har vi puttet inn disk nummer 2. Det er ganske utrolig, egentlig. Det er ganske utrolig. Vet du hva? Det eneste spillet jeg husker skikkelig godt at det var masse diskbytter. Prøv å gjette hvilken titel det var. Skal vi si det i kor? Final Fantasy 7! Det stemte veldig bra. Tre jævla disker. Tre jævla disker. Jesus Christ. Ganske kult. Ja, altså sånn, å tenke på det sånn i historisk sammenheng, hvordan vi liksom har konsumert spill opp gjennom tidene. Tre jævla plater! Ja. Og det er ingenting! Går det noen år tilbake så er det sånn, oi, spille et spill på en PC, sånn tidlig 90-tall, så er det sånn 14 3,5-tommers disketter, liksom. Det er helt insane! Ja, det var crazy. Jeg husker liksom at jeg husker Rollercoaster Tycoon hadde sånn 4, tror jeg. Ja. Det var noe helt vilde greier. Pluss den expansion også. Ja, stemmer det. Hva expansion? Nå vet jeg hvor du er på veien. Ja, det vet jeg. Jeg vet hvor du er på veien, og det kommer til å bli dritkult. Det er en av de kuleste delene av det spillet her. Har du noen gang sett noen løper fortsatt da? Nope! Sånn. Ja, rakket i ræva. Rakket i ræva. Altså, du blir jo skutt etter i ræva, da. Så, faktisk, jeg blir det. Fy faen, du er skillet, da! Dude. Du bare pløyer igjennom som en snøfreser på sommerste tid. Whatever. Jeg tilhører jo... Jeg har vanligvis folkeskikk, sorry. Du tilhører... Vanligvis. Jeg tilhørte jo en klan som het Skilla gutta. Ja, du sa det i stedet. Ja. Hva spilte dere i Skilla gutta? Å, fy faen, ses man. CS1-6. Nei, faktisk ikke. Det var i Source-dagene. Det var før... Eller etter 1-6-dagene. Men jeg spilte 1-6 også da, etter en stund. Ja. Men det var mest sånn... Mens broren min spilte det. Ja. Broren min er jo... Noen år etter. 33 år. Ja. Så... Du gjør det som storebroren min gjør, ikke sant? Du slenger deg i hvert fall etter. Klart det. Jeg klarer ikke å spille competitive spill lenger. Hvorfor ikke det? Fordi jeg har ikke råd til å kjøpe masse tastatur. Ah, sånn, ja. Fordi, mener du at man er så avhengig av det? Avhengig av? Sånne tastaturer som er super, super high-tech, ikke det? Nei, ikke super high-tech, men jeg har et sinneproblem. Det var sånn du mente det, ja. Jeg har et skikkelig sinneproblem når det kommer til competitive spill, og en ting er tastatur, en annen ting er hjertet mitt. Det er sånn, jeg blir så jævlig opprørt, og jeg girer meg så ekstremt opp. Og det er faktisk et par ganger hvor jeg har skremt dama. Sånn, for jeg har klikket så jævlig, og det er ikke noe gøy. Nei, du har skremt meg en gang også. Ja, men vi spilte Drunk Souls, ja. Ja, fy faen, det skulle dere ha sett. Er det opptak av den sted? Nei, det er ikke det dessverre, altså. Det er ikke det? Ok, fordi hvis ikke skulle jeg slengt opp det nå. Ja, det skulle du gjerne fort gjort, men... Nei, det var... Kan fortelle historien for så vidt også, da. Kjør på. Vi var hos Alex og hans fru, og ja, det var der du bodde før. Stemmer. Gamle kollektivet. Gamle kollektivet deres. Og da spilte vi Dark Souls, og så kalte vi det for Drunk Souls. Ja. Fordi man drikker alkohol mens man spiller Dark Souls. Poenget var at du skulle ta en sipp av drikka di hver gang du døde. Ja. Du dør jo veldig mye i Dark Souls. Ja, og så ber du mye oftere enn det også, for å være helt realistisk. Ja. Ja. Så da endte vi opp med å gjøre det, og så ble vi... Jeg putter jo alle samtlige rommet ble ganske godt humør etter hvert. Pussa. Ganske pussa. Ja.
Og ja, det endte jo opp med at klokka ble ganske langt utover natta. Jeg husker at jeg stakk hjem i tre tida, husker jeg. Det husker jeg faktisk. Og mot slutten så var Alex, du var jo, for å være helt ærlig, så var du sur av diverse grunner. Du var litt sur på grunn av meg også. Ja, altså, det, jeg skjønner ikke helt hvorfor da. Jo, det skjønner jeg veldig godt. Men, nå skjer det ting i spillet da. Ja, det skjer det, det gjorde vi. Men ja, jeg var generelt pissig i humør, og jeg ble mer og mer pissig, for jeg døde, og jeg døde, og jeg døde. Og det er sånn, det er ikke som at det er noe terapeutisk. Det, er ikke noe, det blir ikke noe bedre av at du dør ofte. Nei. At du bare innser at, ok, det er bare en greie med det spillet her, du dør mye. Mm. Så jeg ble nå, fy faen, det her er Hollywood, altså. Jeg må bare avbryte, det er da. Hva? Hæ? Hva har han gjort for noe? Han fikk en bjelke mot seg, han hopper bakover, kaster en granat på han, den sprenger, han blåses bakover, tar tak i lekeverket. End of story, the end. Å, herregud, jeg skjønte ikke den scenen her, for den, ja. Å, dette er ingenting for alt det som kommer, man. Ingenting. Men ja, veldig full, veldig sint, Dark Souls. Og hva var det jeg gjorde for noe, Mattis? Jeg må bare fortelle en grunn også til at jeg gjorde det sint. Ok. Fordi jeg hadde en greie med at jeg hadde PC-en min med. Ja. Og hver gang du kom til en bonfire, eller noen sa bonfire, så spilte jeg av et sample ifra en sang som kom, hva låta er. Jeg husker ikke, men det er den der bonfire. Ja, den der. Pendulum eller noe, tror jeg. Ja, det er Knife Party. Ja, det er Knife det. Party, ja. Og hver gang noen kom til bonfire, eller sa bare bonfire, så var jeg jævlig rask på å trykke på space-tasten. For å spille av den linjen. Ja, og ja. Hver gang jeg gjorde det, så... Det gjorde ikke meg noe mindre pist. Nei. Med tanke på situasjonen jeg befant meg i. Nei, og jeg husker også veldig godt at vi som satt ved siden av var veldig glad i å prate. Ja. Mens du ville at... at det du sa skulle plukke opp av mikken. Men var... sannheten var jo at alt som ble sagt i rommet ble plukket opp ganske tydelig. Ja, det var ikke nødvendigvis bare det jeg skulle si, men nei, jeg var jo og spilte med Mikael og Jon. Ja. Og det som var litt frustrerende var jo det at det kanskje, nå bare satser på at jeg husker riktig, for jeg har en helt elendig ugammelse. You do. Jeg tipper at det som gjorde meg litt pist var det at da fikk vi ikke høre noe av hva de sa. Nei. Fordi det var så mye støy i bakgrunnen. Det var jo det. Det var virkelig det. Så i retrospekt så burde vi egentlig bare, hvis vi skulle gjort det der igjen, så skulle vi ikke ha hatt med Mikael og Jon, vi skulle bare ha hatt med de som satt i stua der. Egentlig, jeg er veldig enig. Jeg er veldig enig. Det bør vi forresten gjøre igjen en gang. Det hadde vært så jævlig moro. Fordi Dark Souls er så jævlig kult. Det er det. Åh, jeg elsker det. Har du prøvd dreieren? Nei. Åh. Så glad jeg er ikke Dark Souls. Nei, okay. Men du fikk jo aldri fullført hva som liksom skjedde da. Det som skjedde var at... Jeg føler at vi har hypet det her som faen. Ja. Men nei, Alex ble... Han, altså, det rant rett og slett over da, for å si det, for å være veldig figurativ. Jeg tilta. Du tilta. Alex ble veldig eksplosivt sint, og det endte opp med at du reiste deg opp, reiv av deg headsetet, og hvis jeg ikke husker helt feil, så var det enten kontrollen eller headsetet. Det var kontrollen. Kontrollen, ja. Som du kastet i veggen, ja. Og, så, og det er en sånn freakers greie. Du sneia webkamera, og det husker jeg veldig godt. Du sneia webkamera, så webkamera som satt opp på TV-en, bare liksom dreide seg litt rundt. Det husker jeg veldig tydelig. Og det er så dritt at vi ikke opptaket det. Ja, jeg vet. Og det var... det var vel en av de få stundene jeg har vært ubekvem rundt deg. Ja. Fordi du ble så sint, så det liksom ikke var noe artig. Fordi det er jo... Alle har en grense. Og du hadde blitt veldig mye sint opp igjennom hele den spillingen. Ja. Men akkurat der og da, så var det liksom... Det var så jævlig kraftig, da. Ja. Du var så jævlig sint. Det var ganske intenst. Jeg har et anger issue når det kommer til, altså, når det kommer til spill. Mm. Competitive spill. Og det er derfor jeg ikke klarer å... Jeg har innsett at jeg kan ikke spille sånne type spill lenger. Fordi jeg blir så forbanna. Altså, apropos kontroll igjen. Dama kom inn på rommet mitt når vi bodde på gamle kollektivet. Ja. Og lurte på hva faen jeg drev med. Og da sto jeg liksom med Xbox-kontrolleren min. Og holdt i liksom enden av ledningen. Ja. Og så sto jeg seriøst og bare dundra den i gulvet. Om igjen til den liksom gikk i 1000 biter. Er det så hardt? Ja, det er så helt lattelig. Det er så fremmed for meg. Ja, det er helt vital da. Og det er ikke som at jeg liker at det blir sånn, men det bare skjer. Jeg bare tilter helt. Jeg tilter så hardt at vi må spare energi til neste episode. Det var synd. Yes.
Men da prater vi I neste episode, Alex. Det gjør vi, Mattis. Ses. Det gjør vi. Hei også! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Men visste du at jeg også på Facebook? Jeg også på Tweets. Og jeg også på Instagram. Og så streamer jeg noen ganger på Twitch. Hvis du har lyst til å følge meg der også, gjør veldig gjerne det.